angrepet på norsk jord i fredstida. Først er bomba i regjeringskvartalet, som drepte 8 mennesker. For deretter dratt til Utøya og drept 69 av våre kamerater. Fremtid. Blant disse var Ronja fra Vesten, Åsta fra Sortland, Henrik fra Bodø, Karin fra Mo i Rana, Espen fra Bodø og Henrik fra Hadsel. Henrik var bare god og snill. Han var alltid til stede, en god støtte for alle rundt seg og en stor trygghet.